Det er så høyt, jeg skvetter jo. What? Jeg kan ikke skru ned lyden. Nei. Det hjelper ikke å skru ned lyden når du skriker inn i hjørnet mitt. Jeg var mute. Ja, jeg var bare... Oi, det er jo flere! California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind. As a former cult member, and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears... Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again. Pupper? What? Hey! Åh, med kit. Har jeg glemt å skru på drakten? Nei, det er ikke jeg, Kai. Oi, hei, Rotte. Jeg husker ikke hva vi skal her. Hvem er det som er slim, slim shady? Det er meg. Ja, det er slim shady. Ja, det er min mor. Slim shady. Det var rotter i hvert fall, for å lokke. Ja, det vet jeg. Å nei, vi trigger en ward key. Ja, først må jeg opp. Ja, men de var veien opp. Hva skulle den lyden? Det er jo... dør jo. Jeg står på 100. Okay. Mute jumpscare skal vi nå. Ok. Å ja! Hold den inne. Nei, den var det lukten. Hei, hei. Jeg fant Ward. Vio. Jeg sier så. Au. Ok, let's go. Jeg tenker på å komme fra meg. Dysjegging! Jeg trodde ikke det ville. Jeg trodde ikke du satt der, hva faen? Jeg velta denne bøtta, jeg. Hei, hei, jeg velta denne bøtta her. Har du støtt av meg? Tekst. What? Okay. Ok, vi skal ha fuses og sånn hvertfall. Er det fuses vi skal samle nede da? Vi har en fuse. Vi har en fuse. Jeg legger den inn. Fuse, fuse. Da legger vi fuses her da. Hvor mange fuses må vi ha? 15 da. Sånn legger jeg den ned, er det G? Ja. Ja. Se her, jeg snakker om pupper. Ub. Milkers. Hva? Hvor fant du milkers og sånn? Hæ? Ja. Vi har ikke vekt henne enda. Nei, ikke hu. Han. Han er boobs, åja. Var det dem boobs, åja? Det er jeg som er boobs. Hun her har jo ikke det. Se der da. Bestemor.
Det var en annen hammer. Og ishak, ja. Hvorfor er det ishak denne der? Jeg tror at jeg velta en sånn bøtte med... Hva skjer? Jeg vekker henne. Hallo. Jeg husker å se den fyrs nå, da. Jeg så et eller annet løpe foran skjermen. Jeg håper det var sånn. Fyrsen er jo inne, jo. Nei, det var noen som satt den. Dun, dun, dun! Ja, vi må bytte fyrset. Bein? Det er som lå på bein og kjøpt. Å oh, ja! Ok. Hoda, ikke i råtte. Bak i råtte, det skal vi ikke. På tak i råtte? Bra, ja. Hæ? Nå er jeg rullestommann. Bruk. Åh. Åh, fy. Jeg tror jeg ikke på den, eller om på den battery greia. Åh, mat. Jeg trodde at vi ikke brukte den opp nå, men det gjør vi. Ah, ok. Ja. Jeg tror den er litt sneaky-sneaky her. Neida. Det går bra å snakke. Har du medkit meg litt? Nei. Ok, da henter jeg det. Jeg... Har du mat? Ja. Nei, ikke du. Nei, litt. Nei, jeg har bare en fuse, jeg går ned med den. Ok, gå ned og så kom opp. Så er det en fuse til her, men det er også medkit. What? Jeg fant en medkit. Har vi... Det er en medkit her ned også. Må vi finne... Må vi slippe løse råttene? Hvem var det som satte medkit på fusen? Jeg hadde den når jeg satt den. Den ble bare liggende. Vi må finne nøkler da. Det er masse fuser her da. Åh. Hva sier du nå? Nå trenger den ikke. Åh, nøkkel! Treatment room. Treatment room? Ja, treatment, ja. Det er sånn ordentlig surt. Treatment. Ja, treatment. Ikke på meg selv. Åh! Hvordan, right click. Hva er det som slår meg? Ble du angripet? Enda en akkurat. Jeg trodde du slo hodet damen. Warden's quarters. Brært. Vårdens kvoter. Få. Var det en rullestol eller deg? Hei. Det er begge. Er jeg så feit? Jeg så bare et eller annet som gikk forbi. Hatt den er kul. Det er bedroom. Bedroom. Jeg vet ikke hvor rommet er nå. Jeg fant Vårdens kvoter opp trappa. Jeg er oppe i trappa. Vent ikke, Jeanette. Hvor er du? Jo, jeg har nøkkelen. Mm. Men jeg er oppe i trappa. Men hvor? Da? Hvilken? Hvor mange trapper er det der da? Her. Og der er du. Åja, jeg var oppe i to etasjer. Her er det. Jeg holdt på å kalle mamma når jeg skulle si sånn. Her er mamma. Åh, Rotte! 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 Jeg legger fra maten da. Det er en bøtte. Hva? Jeg tatt ned! Åh, Rotter! Ja, ok, så det er søppelbøtta som dytter råttene. Hvor elsker du? Skal du bare spåne inn? Åh, jeg er her, ja. Du kunne bare døtt ned der, da. The fuck? Så den løper rundt, du. Jeg er her oppe fortsatt, jeg. Med råttene? Jeg har råttene. Åh? Ja, men du bare døtt ned i hølet, så var det rett ned med trappa. Nei, West Storm Key. Skal jeg gå og fikse den råta? Hva er det jeg hadde for? Ja, eller ja. Ja, mat. Kom. Ler jeg. Kom, det er mat der. Jeg setter meg ned på do, spesielt ler filmen. What? Vi skal forresten ha 10 mus, så vi har ikke nok fuses. Putt inn i fuse. Jeg har fuse. Det er masse fuse.
Vi har bare fem her nede. Åja, jeg trodde også var mange. Så vi trenger... Oi. Jeg klarer ikke å tenke. Ja, fire til. Nei, da, hva gjør jeg? Sånn, ja. Nå tar du meg. Da. Ja, jeg tar mye sånn da. Ja, men hun tar mye sånn, nei. Mye sånn, nei. Mye sånn, nei. Vi må finne masse fysis og legge ned. Det er masse oppe. Jeg så det. Masse oppe. Eller to etasjer opp var det hvertfall masse. To-tre etasjer opp. Hei. Ja, du lever, ja. Ja, dette her er jo... Nei, dette er kjelleren da. Vi har med nøkkel her, ikke sant? Men det er her vi startet, da, stemmer. Men jo, er det treatment room her nede? Ja. Jeg vet ikke, jeg bare sier det. Det er jo tro, da. Se, fant det jeg. Her, vet du! Men jeg har jo ikke mat, Musa. Det er en nøkkel. Jo, det er mat her, det er mat her. Jeg har. Nice. Der inne er det masse mat, tror jeg. Kom til den, da. Jeg fant en mus, jeg. Å, nei. Jeg har en her. Jeg har... Hva er du, søppelbøtte? Hvor er hun? Hvem er hun da? Ja. Hvem er meg? Gå vekk. Nå dør jeg, dere. For creepy her. Nå, hva sier du så? Jeg røper ned og setter på musa. Hæ? Jeg har en råtte. Åja. Hvor er... Hvordan hunter hun deg så bra? Du trenger jo ikke også... Hva skjedde? Hva skjer? Døde du? Ja, medkit. Du er det. Jeg ser den og drar deg etter. Hun prøvde å ta meg, og så bare... Oi, han løpte andre veien. Så hun løpte opp igjen, og så løpte hun ned den andre veien. Jeg har ikke grillet musa henne. Du har en duo, og jeg tar meg gjøre det for deg. Tror jeg, da. Nei, jeg tror jeg får lov til å trykke på den nå. Jeg får vel lov til det, kanskje? Men jeg får ikke satt, jeg får ikke satt i fuse. Da må jeg slippe musa. Ja, men du kan jo legge på rotta. Ja, det kan jeg jo. Jeg tenker ikke. Labba. Han ble løftet opp. Nå kommer du ned, forresten. Nei. Rotta! Sånn! Tre rotter der. To rotter der. Hva? Hva? Vi redde oss. Åh, er du død? Ja. Nei! Jeg prøvde å redde Kim. Du så jo at jeg ble slept opp. Ja. Oh my god, la meg la meg. Er du død? Det er dere. Jeg kommer. Åh, det er åtte her. Det er flere. Hvor er dere? Det er en medkit midt i trappa her. Kom til meg. Åh, det er to etasjer opp da. Jeg prøver å finne trappa ned. Stygge jævla rullestol, hvor er du? Jeg brann den. Kom igjen, hjelp meg litt. Åh, jeg går andre veien, jeg tykker ikke. Jeg kommer. Åh, hvordan, jeg må holde igjen. Man kan jo se alt når man er død, da, sånn burde bare... Sånne fuses og sånn. Rotter skjer jo så godt, da. Her er rotter. Ser du rotter? Jeg er ved siden av en medkit, hvertfall. Jeg er på medkit her. Eller, jeg er på... Hvor er du da, inni... Jeg kan ikke se deg, du kan bare se meg. Jeg har snart ikke mat... Jo, han går opp, ja, ok. Nå er det en fuse her. Fort. Kan jeg ta på deg? Jeg går ned og tar musa mi på hjul. Gjør det. Her er mat. Hvor var det det var... Det er mat der også. Der er det. Det var akkurat en rotte her inne, men den forsvant. Er du sikker? Ja, der er den. Han forsvant! Her er den! Men vi må ha mer fuse. Jeg så en som over på andre siden av gjerdet der borte også, synes jeg. Ja. Det blir en grenningsskutt da. Nå kommer jeg med rotta mi. Vi må ha fuse. Hvis vi inntrapper meg. Ja, det må vi. Det er masse fuse. Eller, jeg kan ta med en fuse til deg da, for jeg tror du må ha... Hvor kjæringen? Ta skitt! Vet du ikke hvor det er? Hvor er det? Hva setter du på? Åh, jeg er på blindvei. Jeg er på blindvei. Ja, før hun drep meg, så skal jeg bare skru av. Ok, hør nede.
bare det der. Wow! Fadersteg over! Hvor mange er det vi har? Vi må samle masse mer fuse. Vi har bare to fuse. Hvor mange mangler vi? Vi skal ha 10. Hvor mange vi hadde? Under 5 stykker. Mangler vi 5? Ja, jeg vet ikke. Da må vi ha 3 fuse. Det er 3 stykker. Jeg har hentet 1 av dem. Jeg skal se meg. Det er rett ved siden av seg medkit her oppe, kanskje. Og fuse! Ant en gang. Nice. Bare du skjønner, jeg skal prøve å gå om til deg. Er det medkit her? Ja, det er medkit ved siden av meg, og fuse. Ja, og huskjenningen er her da, men du er jo snill og forløp. Jeg har ikke grillet, det er en... Jeg har ikke grillet den opptas som ligger der. Oi, det er den som er død. Det er meg. Nei, det er Jeanette. Ok, men er du på vei til den? Eller skal jeg finne... Jeanette, ta mat. Eller fuse. Jeg tar fuse. Jeg tar fuse. Jeg løper. Vi må ha fuse. Hvorfor er det noe som er død? Jeg lever nå, da. Det er litt sånn skvett med skvett. Skvett med skvett? Det er skvett med skvett. Har alle, kan alle sammen ta fuser? Hvor er... Nei, ikke Marit. Marit tar en fuse, så har vi hvertfall 3. Så må vi bare hente 2 til. Jeg finner ikke... Jeg fant mange i stedet jeg var død. Jeg finner ikke peisen. Ja, det er der. Jeg tror den bare lukter. En fuse, please. Kom igjen, kom igjen. Fort. Skal vi se. Jeg kan jo sette den inn, altså. Nå har vi 2. Jeg tror du skal... Jeg så deg ikke! Jeg så det bare slida tilbake, det er creepy, creepy. Å, shit. Er det fyrt der? Ja, det er 2 der, ja. Men vi trenger 3. Men jeg har 1. Vi trengte 5, gjorde du ikke? Jo. Er det nede i kjelleren? Nei, det er ikke det. Jeg har satt fra meg 1. Så vi har 3, vi trenger 2 til. Ja, men kantine her. Faen, hva er det for da? Fusen ligger her da. Jeg vet det er rotter der inne. Er det rotter du? Kim, det var. Det er uten lyd. Hvor er du? Her er foran tante Merkitt. Støggiii! Jeg så på veien der og begynner fuse. Hvor er du? Jeg vet ikke. Jeg har ikke følt noe. Jeg har ikke følt noe. Nede, ja. Kantine. Det er første gang jeg har gått opp, og så er du nede. Ja, så visste jeg går ned. Ok, har vi fått noen nøkler enda, eller? Åh! Fulstort. Jeg har medkit her. Har du medkit? Jeg har medkit, ja. Ok, ja, men da tar jeg fusen da. Og der er du. Men du var langt nede, fitt rakkeren. Var det kjelleren, ja? Det er rotteren nå. Jeg fant en fuse i trappa her, ja. Ja, det var den jeg søkte. Ja, da har vi 2. Jeg har fuse her, så. Åh! Jeg sa det til deg. Nøkkel? Er det mat? Hvordan mistet vi den? Veststormer. Det er en ny nøkkel, vi har ikke mistet den. Nei, men den lå nede i kjelleren, og så så vi ikke den. Fordi vi er blind. Men det var 2, det var til nøkkelen i Strava. Sånn... Veststormer, var ikke det oppe? Jeg må bare finne noe mat. Nå, det er mat, jeg tar opp det. Det er mat. Er den litt sur? 3, 4, 5. Vi har 5 liggende, nå kjører jeg 1. Skal jeg bare grille den, eller? Ja. Kjører den, ja. Jeg er jo sammen med her, da. Da mangler vi 4. 1, 2, 3, 4. Vi har 4. Ja. Hva pleier den der Veststormer-greien, da? Jeg tror ikke du dør. Ja, jeg dør, ja. Men jeg har fått det. Nei! Jeg sa ikke kjøre, du må ikke gjøre det. Gud, hadde du tatt til å løpe? Jeg var nede. Hva gjorde du nede? Jeg var jo nede. Jeg sier, jeg er nede, ikke kjør nå.
Hva står det på stedet der? Nei, det går bra. Nei, du kan bruke uferdispåret. Ja. Det krever mye, hør du ikke? Er det her? Hva, det er jo... Åja, jeg har ikke nøkkelen. Vi stormroom to etasjer opp. Sånn helt seriøst, jeg mistet maten min bak her i sted. Ja. Jeg mistet roten min. Men nei, kantine, er det noe hvem er det som har en... Jeg har mat her, men jeg må ha... Kantine er her, hvem har nøkkelen? Nei, yeah. Vi stormroom. Kom, kom, kom. Her er det både masse mat og rotter. Rotter, ja. Kom. Nei, det var rotter. Yeah. Kom her. Ja, det er jævlig mye. Kom to etasjer opp. Å, shit. Å, shit. Her. Her er den. Kom hit, rotter. Hvor er maten din da? Takk. Tok du rotter inn? Ja, jeg tok igjen da. Ja, det var den ene han takk. Å, jeg kan velte en bøtte. Jeg får ikke... Jeg kommer til å miste rotter, ja. Løp. Ja, ja. Nå er det en snitt igjen. Okay. Nei, det er den ikke. Hun ble litt snill da. Men nå er jeg jo død da. Hallo, hvor er dere? Jeg går ned, jeg går ned. Se fine veien jeg. Jeg prøvde å ta julelys der da. Ja, du må holde den da. Jeg gjorde det, vi bare løp mot deg. Hallo? Åh, oh, shit! Når Åja, vent, når du rører... Riktig antall? Hello, I am the... Nå er det døbe... Nei, slutt! Jeg gikk ikke det. Åja, jeg trodde du døbe først, ja. Hvor er medkit? Nei, jeg vet ikke. Jeg ser ingenting, for det lyser rett i trinn min. Vet du, jeg er borte, jeg ser det. Den er en der. Men jeg vet ikke om jeg har nøkkelen til døren. Jo, du har nøkkelen! Jeg ba deg komme og åpne døra! Han hørt. Jeg sa, kom opp, kom opp, kom opp! Da ser jeg... Jo, jeg ser den langt der nede. Det er så mange rulleskoser. Herregud, må jeg gå langt. Jeg kommer til å døve. Hvor er det da? Jeg ser den der borte også. Er det et rom der borte? Eller står den der borte? Åh, her er min gutt! Åh! Her, kom til meg! Jeg har med gutt! Jeg har det! Jeg har meg! Der borte? Jeg kommer! Jeg har meg, gutt! Det var rotte borte hos meg. Jeg har mat. Jeg hadde mat også, så jeg satt fra meg maten, skjønner du. Hva da? Men det må bli en. Det var mat her oppe, jeg tok problemet med. Nei, men jeg hadde mat. Hvor var det? Oh! Jeg ble tatt. Hvor var det jeg kom fra? Jeg satt fra meg mat, det var rotta vår, men... Jeg fattet mat. Jeg husker ikke hvor jeg kom fra. Hva faen er det der? Hva skjedde med at vi skulle holde sammen? Hva, jeg dabba jo. Ja, men medikken der nede. Ja, der er du. Jeg ser ikke damn shit da. Han er liksom langt der nede. Ja, hvor er det rommet som jeg hadde med i nøkkel til? Vi står med andre etasjen liksom. To etasjer opp. Jeg vet ikke hvor vi er. Er det den døra? Kom, Kit. Eller hvem er det som er død? Skjønnet. Jeg er død. Hva er det? Du gikk jo rett inn i magen hans. Der. Åh, oh. Rotte her. Er det masse mat? Hvor? Kripp, maten. Hvor er Rotte? Jeg hørte den. Der. Hva skjedde med maten min? Jeg satt fra meg mat, jeg. Kan du bli med meg nå? Ja, nå går vi ned alle sammen. Ta mat. Ok, løp. Jeg har mat. Løper rotta di. Jeg tar bolle i lyspunktet. Altså, hallo. Var det ikke en rotte akkurat her? Tok dere den? Ja, men... Ja, han tok den. Åja. Hva sier du da? Jeg sa det. Hvor er det? Er det nede? Der er det. Jeg kommer her. Jeg bare dreper han. Oh shit. Jeg bare setter på. Ja. Ja! Faen!
rundt opp meg. Hvor er du nå, Marit? Men ser du mer? Åh! Hjelp meg! Langt der borte. Jeg har mat, jeg må finne rundt. Det er ut og så til venstre til neste. Jeg har ikke mer jus. Opp trappa. Nei. Det er et rom bak her. Det er med kit her. Hjelp meg litt. Rett her. Jeg kommer. Nei. Ah! Løp. Ikke redd du. Jo, jeg gjør det. Ikke redd du. Det er medkit rett her, forresten. Hvor er maten min? Har du rattet? Men jeg har ikke mat. Alle bare spørsmål. Jeg tok min. Det er bak der, sant? Mat. Ja, der. Åh, hun kommer! Han skal nå. Han ble tatt. Løp. Jeg løper, og det var mat i den trappen her, da. Hvordan ble jeg tatt? Da kan jeg ta mat. Råte! Jeg vet, jeg har mat. Ja, jeg har råte. Åh, shit! Jeg har ikke medkriget. Jeg må gå med råta min. Det er medkriget der! Kom! Jeg må gå med råta min. Ja, jeg har Kim. Jeg har det, Kim. I will save you! Whoop! Og så var det råte. Hvor var den? Var det ikke råte her? Åh, det er en sånn fyr her! Hjelp, jeg kommer til å dø! Vi kommer til å dø! Det er tusen sånne skrupper! Jeg tar den først, og så bare løp vi, ok? Løp! Nå må du ta den. Hvor er den, da? Hvorfor løper vi ikke sammen med den, da? Åh! Jeg skjønte ikke hva vi gjorde! Du sa bare løp! Jeg sa... Jeg tar den først, så løper jeg på. Ok, så er det medkit. Hva er det medkit? Det er ingenting! Det er oppe. Det er ikke noe... Var det ikke akkurat masse medkit? Vent. Charlotte, kom. Jeg kommer. Der er råtte her, forresten. Gå her, Marit, stå her. Jeg har mat. Det er råtte rett her. Her bak? Her hos meg. Bak her. Der. Det er siste vi mangler nå. Kom igjen! Ha det, Matta! Stå meg! Kom igjen! Hvor er det da? Der er det. Hør der! Hun går mot Marit! Nei! Save me! Å nei! Utsatt den her, da. Solvøren. Åh, mistet den rota? Ja, nå er det rota her. Det er mat her. Har dere mat? Nei, det var ikke mat. Det er ikke mat her, jeg må hente mat. Kan dere dø da, Stig? Får vi se. Jeg er rett og slett. Det er kjent. Åh, nei! Jeg er tom! Hjelp meg! Q! Åh, nei! Nei, der er rota. Ja, ok, du løper deg, Loke. Hvem faen er Marit da? Jeg fant mat, jeg bryr meg ikke hva dere sier. Jeg finner mat, bare gå. Åh, nei! Her hos meg. Hvor er det her hos meg? Det var her akkurat. Det var råttet akkurat der hvor vi kom fra da, Kim. Ja, men den løpte opp til Marit. Åh, shit! Jeg ble tatt av disse greiene! Og jeg ble tatt av hud. Åh, det er vel... Hørte du råttet? Den er her! Åh, jeg ser medkit der borte. Ja, bli med. Ja, men vi må rette seg. Nå går det fort! Ja, da må vi bli med. Hvor er medkit? Nei, den er bak her. Og så i det rommet til venstre der. Det er ikke der, det er rett der. Åh, nei. Åh, det går fort! Løp, jeg tar en slager. Få noe mat den, da. Ja, vi er ferdig. Er vi ferdig? Har du vi råte? Grille den ene råta, altså. Ok, vent da, jeg kommer! Grille den. Grille! Åh! Tuller du? Åja, det er 9-10, ja, ok. Hus! Jeg visste det, det var litt merkelig, ikke? Nei, 10-10?
Fordi... Ja, fordi det var noen som hadde satt rotta seg. Jeg hadde satt der sånn at de kunne bli ekstra sikre. Ja, men jeg er død! Bare grillet den, så rappet. Ok, hva skjer? Det er sånn at du er igjen. Ja, jeg ble tatt akkurat når du grillet. What? Jeg vant da. Go to hell.